flott at dere har kommet hit. Jeg sitter her og så leser jeg i Bibelen. Det er verdens mest solgte bok. Jeg har akkurat begynt å lese, og den er ganske tjukk, så jeg har ikke kommet så langt, men jeg er helt i starten. Skal dere høre litt? Det er kjempebra, skjønner du. I begynnelsen skapte Gud himmelen og jorden. Jorden var øde og tom, mørket lå over dypet, og Guds ånd svevde over vannet. Da sa Gud, det skal bli lys, og det ble lys! Wow! Det var jo ikke sånn jorda ble til. Det skjedde jo en kjempeeksplosjon for mange milliarder år siden. Hvem er du? Jeg? Jeg er jo vitenskapsmann. Jeg sitter nå her og forteller fra Bibelen til barna som har kommet hit. Det er jo bare en gammel fortelling. Du må fortelle dem hvordan det virkelig var. Jeg liker gamle fortellinger, ja. Så. Ja, jeg tror på vitenskapen. Jeg tror på det som står her. Nå må dere skjerpe dere. Dere skal tross alt være forbilder for oss barn. Du tror på Bibelen, og du tror på vitenskapen. Men vet dere hva? Jeg tror på begge deler, jeg. Begge deler? Begge deler? Det går jo ikke an. Nei, men vet du, jeg tror den har et poeng. Nå må du huske sånn, den boka her, den er skrevet for flere tusen år siden. Det er liksom en helt annen tid. Mens du snakker om moderne vitenskap, noe som er ganske nytt, så er det ikke rart. Det var sånn du forstod den gangen. Her står det at Gud skapte verden. Ferdig med det. Gud? Det finnes jo ikke noe Gud. Det gjør du, feil. Nå må dere slutte. Du kan ikke vise at Gud skapte verden, og du kan ikke vise at Gud ikke skapte verden. Ingen av dere kan bevise noe som helst. Og i Norge er vi så heldige at vi får lov å tro på hva vi vil. Kanskje det var Gud som lagde denne kjempeeksplosjonen for mange milliarder av år siden? Det kan dere tenke litt på. Det er sant. Det kan det jo ha vært. Og dere kan gå den veien der til den andre historien om Adam og Eva. Takk! Hei! Dere er bare verdens beste dag i dag. De Adam og Eva, de som bor borti ens hage her, de er så dumme! De har jo fått streng beskjed av Gud om at de ikke skal spise av kunnskapens tre. Det treet som er midt i hagen, det nydelige treet. Og så går jeg til Eva, og så sier jeg, du må bare spise av det treet. Og så sier hun, nei, Gud har jo sagt at du ikke kan spise av treet. Og så sier jeg, jo, du må bare, for da blir du rik, og du blir glad, og du blir pen, og alt blir så bra hvis du bare spiser av det treet. Og så sier hun, nei, jeg vet ikke at jeg bare gjør det. Og så tar hun et eple, og så spiser hun. Og så gir hun til Adam, og så spiser han også. De er så lettlurte. Det er bare å gå og se på dem, da. Se på dem! Ja, det var ikke lurt. Nei, det var veldig godt. Jo, men nei, det her var ikke lurt. Du skulle ikke fått meg til å spise det eplet. Adam, seriøst? Dette eplet spiste faktisk helt frivillig. Du må ta ansvar for dine egne handlinger. Ja, men jeg gjør jo det nå, og derfor sier jeg at det ikke var lurt å spise det eplet. Adam og Eva, hva er dere? Det er Gud! Adam og Eva, dere har spist et eple fra det forbudte treet. Men det var Eva som fikk meg til å spise det! Men det var slangen som lurte meg! Men her var det jo så fint å bo! Adam, slutt å sutre. Vi må bare gjøre det beste ut av det. Har dere stått her hele tiden? Nei, dette er flaut, men vi har faktisk nakne, så hvis dere kan gå den veien! Jeg er Noah. Denne båten har jeg bygd helt alene. Alle trodde jeg var klin kokos. De lo av meg. Men så begynte det å regne, og regne, og regne, og vannet steg, og hele jorden ble oversvømmet. Da kunne jeg redde hele familien min, og mange, mange forskjellige dyr. Nå har vi ikke sett land på mange, mange uker.
folkens! Skikkelig gode flyheter! Jeg mener nyheter! Se her, alle sammen! Vet dere hva dette betyr? Jeg vet hva det betyr! Noah sendte meg ut på verdens viktigste oppdrag! Jeg har flydd og flydd rundt overalt og brukt mine falkeøyne, eller dueøyne da, til å lete etter tegn på at vannet har begynt å tørke, slik at vi kan bo på jorda igjen. Og se hva jeg fant! En olivenkvist! Så flink du er! Det betyr at vannet synker, og vi kan snart gå i land. Og dere kan gå videre den veien og høre hva som skjedde lenge, lenge etter dette. Husk å fortelle alle sammen om hvor flink jeg er. Jeg er verdens flinkeste due, ikke sant, Noah? Du er så flink. Jeg skal se at du blir verdensberømt, verdens flinkeste due. Har du mistet den? Det var jo du som skulle ha kontroll på å følge med på den stjerna. Det var du det. Nei, det var han. Ja, det var han. Jeg. Ja, det var han. Da har dere sett en stjerne. En helt spesiell stjerne. En stor stjerne som beveger seg på himmelen. Ja, vi er nemlig de tre vise menn. Vi har reist langt og lenger enn langt. Vi har reist lenge. Veldig lenge. I mange måneder. For å finne en helt spesiell stjerne. En stor stjerne som beveger seg på himmelen. Det har dere allerede sagt. Nei, det var det du som sa. Ja, det var du som sa det, tror jeg. Samme av det, altså stjernen den viser nemlig vei til en konge som skal bli født. Og kongen blir født i et slott, eller kanskje et stort palass. Og vi har med kjempestore dyre gaver! Jeg har med en helt spesiell gave til en helt spesiell konge. Har du det? Det gjør vi. Du, det har du jo sagt. Nei, hva er det du som sa det? Det var nok det. Hva er det du som sa det? Ja, altså, menneskene er jo ikke noe greie om dagen. Altså, de banker hverandre, de slåss, og de kriger, og de blir krenket over lav sko. Det er krig, og de ødelegger naturen, og de dreper dyrene, og det er altså ikke noe kjekt å være menneske om dagen. Der er han! Ja, det var det jeg sa! En helt spesiell stjerne! En stor stjerne som beveger seg på himmelen. Ja, men det har du sagt, men samme av det. Du, det var du som sa det. Ja, det var du som sa det. Nå, fra nå av, Melkjord, så følger du med på den stjernen. Følg med på den stjernen der. Det kan du gjøre. Ja. Kan du gjøre det? Jeg kan gjøre det. Ja, ja. Ok, dere. Nå kan dere følger dere etter stjernen, så kan dere gå i forveien, så kommer vi etter. Vi kommer etter nå hvert øyeblikk. Vi skal bare rydde opp her. Ja, det var det du som skulle rydde opp. Det var du som skulle rydde opp. Ok. De svarer. Og Ariel, der er du. Jeg har lett etter deg. Ja, men hvor er vennen min? Jeg har lett overalt i hele himmelen. Ingen forteller noe til meg. Altså, du er jo... Ja, men dere vil ikke si noe bare fordi jeg er liten. Ja, ok. Jeg skal fortelle deg det. Det er vennen din har fått et veldig viktig oppdrag. Et oppdrag? Men hvor da? Jeg har jo lett overalt i hele himmelen. Dette oppdraget er ikke her i himmelen. Det er nede på jorda. På jorda? Ja. Akkurat nå så er han i magen til en dame. I magen?
til en dame. Ja. Og han er der i magen til en dame. Det må man jo være hvis man skal bli menneske. Ikke sant? Og så skal han bli født. Født. Æsj. Altså, han må jo komme ut av magen. Nei, dette her. Gi opp. Nei, dette blir for vanskelig. Men det vi har bestemt da, englekoret og jeg, det er at vi skal synge når han blir født. Vil du være med på det? Ja, men når kan jeg leke med han igjen? Han kommer til å være borte en stund. Men som du vet, så er tiden her i himmelen litt annerledes. Så du kommer nesten ikke til å merke at han er borte en gang. Han kommer når oppdraget er ferdig. Men vil du være med å synge, lille Ariel? Ja, så klabert. Han er jo vennen min. Ja, fint. Og dere kan bli med, dere barna kan bli med. Men vi må gå ganske stille, for dette skal være en overraskelse. Og vet dere hva? Det er nesten ingen på jorda som vet om hva som har skjedd. Så nå skal vi synge nyheten for dem. Der nede, ser dere bålet? Der sitter det noen gjetere, og de vet ingenting. La oss liste oss fram. Så gå og besøke han der hvor han er født, den nye himmelkongen. Ja. Kan barna være med dem? Nei, dessverre. Det kan de ikke, men jeg kommer tilbake til det. Han er, dere må ikke lete i et slott, for han er født i en stall. Tenk det. Men dere barna, dere må nok gå tilbake til deres egen tid. Følg faklene, og så vil dere finne et tre med hjerter og en snill dame. God tur videre! Nei, jeg kan ikke. Gud sa at jeg ikke kunne. Og så sier jeg, jo, du må, for det er så godt. Du blir rik, og du blir... Jeg tror på en snorre. Dere slutter, altså. Du tror på Bibelen, og du tror på vitenskapen. Men vet dere hva? Jeg tror på begge deler, jeg. Da sa Gud, det skal bli lys. Og det ble lys. Det var ikke sånn jorda ble skapt. Det skjedde jo en kjempeeksplosjon for milliarder av år siden. 4,5 milliarder år siden. Altså, hvem er dere som holder på sånn? Jeg er vitenskapsmann, og det er en kommende vitenskapskvinne. Assistenten, kanskje?